for å gjøre dette eksperimentet, så trenger vi lighter. Nei, det fyrste ikke sånn. Tenner jeg på. Nå skal vi gjøre forsøket svevende bobler. Til det så trenger vi eddik, vi trenger natron, vi trenger et litt dypt kar, for eksempel et gammelt akvarium, eller en flytteeske i plast. Og så trenger vi såpebobler. Og det første vi gjør nå, det er å finne fram eddiken vår. Det er en helt vanlig sånn 7% eddik kjøpt på butikken. Og så fyller vi eddik som dekker bånd av karret. Og så må vi finne fram natron vår. Her har du natron, og her trenger vi en god mengde. Og det er litt viktig at du også har såpeboblene dine klare. Så tar vi natron og heller en god mengde opp i karret. Og da ser du at det bruser godt, og du kan høre at det bruser. Så nå kan jeg ta og prøve å blåse litt bobler oppi. Du ser at boblene de svever oppå her. De synker ikke til bånd. Det som skjer nå, det er at boblene de svever, fordi det dannes en gass som heter CO2 i bunnen av karret. Den er ganske tung, så den synker, mens boblene de er fylt med det vi puster ut, som for det meste er nitrogen, som er lettere, og derfor svever opp og opp. Nå skal jeg lære dere å lage en mini-vulkan, og det dere trenger til det er bakepulver, litt konditorfarge, et lite glass, en skje, og litt eddik. Først tar man en god skje med bakepulver og heller oppi det lille glasset. Etterpå tar man litt konditorfarge. Du kan ta hvilken farge du vil og drypper et par dråper over. Så blander man bakepulveret og konditorfargen sammen. Om du trenger mer konditorfarge er det bare å fylle på. Så tar man eddiken oppi det lille glasset med bakepulver. Wow. Og så får man en liten mini-vulkan.